Men det var gøy. Hallo, Hans Fredrik! Du var ikke så ille i landet, du var ikke der. Neida. Oi, oi, kjef, skal du ikke... Dette er litt annet enn å ri på hest, må jeg si. Ja, det er liksom... Hva er det med... Altså, det er ingen som er det med meg. Mm-hmm.